Hei, Henrik. Fortell litt om deg selv. Ja, som du nevnte, er navnet mitt Henrik Usen. Jeg ble født i Skien i 1829, og jeg har bodd i mange forskjellige land, blant annet Tyskland og Italia. Da jeg var i Roma en periode, fikk jeg ideen om å skrive stykket Peer Gynt. Dette er en av mine beste stykker. Og det gikk 27 år før jeg vendte hjem igjen. Siden da har jeg levd et liv som lyriker og dramatiker. Som ung fikk jeg bli med mor til teater. Jeg likte å tegne, male og skrive dikt som ung. Det er her jeg fikk lyst til å drive med det jeg gjør i dag. Hva er du kjent for? Jeg er kjent for teaterstykker og bøker som har mange sterke og utfordrende rollefigurer. Noen av dem lever sitt liv i kulturen uavhengig av den intrigen de i sin tid inngikk. Jeg fikk mitt internasjonale gjennombrudd med skuespillet Et dukkehjem i 1879. Jeg er veldig opptatt av at kvinner skal ha like rettigheter som oss menn. Dette har ført til at jeg har blitt kjent i Asia. Hva handler dette stykket om? Dette stykket handler om Nora og Helmi, som har vært sammen i 8 år og har 3 barn sammen. Nora har noe alvorlig å snakke sammen med mannen sin om. Hun vil snakke om forholdet og hva hun føler. Dette er uvanlig i dag. Det alvorlige temaet er at Nora vil reise hjem og skille seg fra mannen sin. Og når Helmer hører dette, blir han frustrert. Han sier, forlat ditt hjem, din mann og dine barn. Og du tenker ikke på hva folk vil si. Når Helmer sier til Nora at hennes første plikt er å være hustru og mor, svarer Nora, det tror jeg ikke på lenger. Jeg tror at jeg først og fremst er et menneske. I dette stykket viser jeg fram hvordan det egentlig er hjemme hos folk i dag. Og jeg skriver bøker til borgerskapet og ikke til de fattige. Denne boken handler om hvordan folk har det på vår tid i dag, og hvilken syn mannen har på kvinner. Jeg får frem dette på en god måte i dette stykket. Hvorfor forlater Nora sin mann og sine barn? Kort og godt fordi hun ikke er lykkelig i ekteskapet sitt, men føler hun fortjener å velge en livssituasjon hvor hun er lykkelig. Hvilket ikke er hennes rolle ifølge samfunnet. Hun skal bare være en god kone for Torvald. Til slutt, hva slags sjanger er det du skriver? Jo, jeg er jo en lyriker og dramatiker, så jeg skriver for det meste dramastykker. De litterære virkemidlene jeg bruker i et dukkehjem, er symboler og gjentagelse. Eksempel på dette er at jeg framstiller huset til Nora og Helmer som et dukkehjem. Dette er et symbol jeg bruker i et dukkehjem. Jeg bruker også mye gjentagelse i stykket. For eksempel sier Helmer ofte hvor mye han elsker henne. Han sier òg hvorfor og hva. Noe annet jeg har brukt i denne teksten, er retoriske spørsmål. Tusen takk for intervjuet, Henrik. Det var veldig hyggelig at du kunne ta deg tid til dette. Takk for meg.